denne fredag, og det er god knall, og vi hopper på reklamen. Førde Vulk har vært en hjørnesinsbedrift i Førde i alle år, ca. 70 år, med stor faglig kompetanse, stort utvalg av produkt. Om du vil bytte dekk på dagen, går det stort sett alltid i orden. Du kan komme innom med alt fra en barnevogn til en hjullaster. I oppstarten hadde de 4 dekkdimensjoner, i dag har de mange, mange 100 forskjellige dimensjoner. Førde Vulk har støttet opp under lokal idrett, kultur og er med å holde liv i Sunnfjord på alle måter, både for stor og liten. Og nå er det forsynet med å sponse igjen til god knall. Vi har tatt på oss det store ansvaret å fylle tusenvis av små og store øyre med alvorlig mye knallende god underholdning. Jeg vet ikke om jeg skal fortelle hvor galt det egentlig er med meg, så hvis jeg skal inn, i dag har jeg tatt fram klær selv, ja. Men jeg skulle på et møte her i Førde, altså kona legger alltid fram klær til meg. Oh, jævla, ja. Ja, så ville jeg ha oss fram med på et sånt prosjekt her med høgskolen i Sogndal med reiseliv, og det var Innovasjon Norge og greier, så skulle jeg inn her på et møte med, jeg tror det var nestkommanderen i banken, er sjefen i Innovasjon Norge, sjefen for så her festivalen i Førde. De høye herre. Og, ja, masse folk. Ja, ja. Og så kommer jeg da inn, og så... med undertøy? Nei, ah, nei. Nei, da kommer jeg hjem igjen etter den seansen. Så jeg så det kjeik på meg ned på Tuls og forskjellige... De sa ikke noe, men jeg kommer hjem igjen, så tar konen bildet av meg, og så sa han, herregud Svein, du har jo resten inn i strikket kjolen min. Da har altså jeg tatt klene hendene på badet, så en kjole gikk ned for knene, så jeg gikk og drog, jeg tror det var en genser, så jeg gikk og drog i denne genseren, og han seik ned hele jækla tida. Og så hadde jeg tatt, han sånn min yngste mann, han jobbet på Evo, så jeg hadde tatt verneskoene hans. Det er helt sant. Det er så gale, vet du. Det er jo faktisk nesten ikke mulig. Nei, hun la meg ut på Facebook, det var mange likes, du. Og der har du meg i et nøtteskall. Ja, vi snakker om jentetur og guttetur. Sånn. Dere var jo på telttur opp igjen av kysten vår, eller til Finsk. Hvor du sa dere? Dere sykler? Nei, du sykler. Ja, vi hører med sånn her barndomskinge for Leikanger da. Ja. Som kort år i august. Ja. Møtes å reise på en eller annen tur i lag. Det er voldsomt kjekt da, for det er 2 år som bor der inne, og resten av oss bor rundt omkring i landet da. Ja. Så møtes vi. Fantastisk kjekt. Det er veldig kjekt, og det har vi drivet på med siden slutten av 90-tallet. Ja. Og har stort sett fast helg og da i begynnelsen av august, som vi kan justere litt bare for at jeg passer til sånn da, men det har prioriteret vi høyt da. Ja. Mm. Ja, men dette er sånn som er viktig. Ja, det er kjekt, og så er vi jo, har vi jo ikke noe i koronatiden, det har jo vært litt annerledes i år da. Ja. Men vi har noe av, oftest møtes vi kanskje i Oslo eller Bergen, ja, når det gjelder i Stavanger, eller vi har reist litt på sånn byture, utlandsture, eller en helgetur av og til. Det er liksom, altså, det er utrolig kjekt å bli kjent med nye folk, og nye jobb og kollegaer, og alt sånt der, men det er jo på en måte ingen, du klikker sånn med som disse her barndomsvennene, så på en måte en hel, de kjenner jo deg inn og ut. Ja, så det var som kjekt å heller kunne holde kontakten, da, tenker jeg. Ja. Så der har jo vært mye... Men du sa du hadde en aldri så liten, dere teltet uten Holme. Ja, da vi. vi sykler Rallarvegen et år da. Ja. Og da hadde vi med oss telt og vår som oppakning. Så da vi kom til Finse da, så... Hvis det var kaffe, så var det sånn, så banker det så tjener. Ja da, det takk for det. Nei, så teltet vi da, utenfor, på Finse der, og så fant vi vet jo ikke, alltid den optimale teltplassen da. Ja, ja. Så vi fant oss liten Holme som vi kunne vasse ut i. Og så sette vi opp teltet der, og kvelden var jo kommet på, og vi hadde selvfølgelig litt annet, dette var jo på slutten av 90-tallet, så det var gryterett, ja. Gryterett og kost oss, som vi hadde syklet hele dagen. Så det var ikke så lenge etter gryteretten var kommet i magen, at nå kjenner jeg at her var det større prosjekt på gang. Nå var det big business. Så da fant jeg ut at jeg fikk trekke fra denne her teltleiren, og så jeg gikk liksom litt mot land der, og fant meg en plass for meg selv, og... Ja. Og jeg er grunn godt fornøyd og røst meg opp på at og snur meg og syr mot land. Da stod det en fyr på land der 20 meter bortafør og tenkte jeg, søren, her må jeg i hvert fall rydde opp etter meg på sånn slik. Da. Så altså, klart finnes det ligger jo på 1200 meter over havet, så det er ikke voldsomt mye jordsmål å gå og løse på. Så det er jo bare sånn småstein og grus, så det var liksom ikke... Noen store stein var jeg ikke å finne, så da var jeg gode råd og yre. Og så var jeg jo kjempeheldig, for det lå en plankebit som hadde rek i land der. Så jeg fant at det eneste gode løsningen nå var det var å på en måte få middagsresten opp på den plankebiten. Og så fikk jeg bare hyve det ut i det finse vattnet, for da forsvant det jo i alle fall.
Og jeg heiv så langt jeg kunde. Og, men til min... Mitt uheld da, så havna jo denne plankebiten under og middagsresten oppå. Og da tenkte jeg, jeg prøvde å kaste stein etter det, det var ikke noe hjelp å treffe eller alt jeg. Og så tenkte jeg til slutt, nei, det egentlig bare å dreite, jeg får reise ned til de andre i teltleiren og se da. Og der var jo hun Mette da, så alltid med på tur. Og hun så var så glad i dessert da, så var det selvfølgelig det med seg vi skulle lage dessert om kvelden. Ja. Hun hadde kokt opp gelé på primusen, og så hadde hun veldig sånn dårlig tid med at det her skulle storkne. Ja. Og så til slutt så funnet hun ut at hun kunne reise ned i vannkanten, og kjøle den her gelé-greien. Det sånn gammel med seg pulver. Ja, sånn som hun rørte ut av det, og så kokt opp, og så skulle den fortig kjøles ned i vattnet. Så sitter hun ned i vattnet der, men her baljen med gelé da. Og så plutselig så sier hun, nei, hva faen er så kommer rekene på den fjølige der? Då var hon avslört. Då hade jag då kunde inte förklara något mer. Då hade jag kunde ju prova säga lite. Nej, du får inte röka mer. Åh. Ja, förresten hörte jag om du tog karlarna så reste runt och svälte potäta. Nej, nej. Nej, det var två karlar uppe från jag ska inte helt om det var ifrån Viksdalen eller om det var ifrån. Men det var i alla fall jeg grønne utenfor Førder, og det jeg hadde for å kjøre rundt og selte potete. Dette her jo noen år tilbake da, så jeg kjørte en gammel Opel Blitz med karm på potete. Og han, broren, eller han, ene, han, det var brødre, så han, ene, han hadde da oppdraget med å være sjåfør, og henne, han ringte på døren og banket på. Da var han bort på et hus der og banket på, og ut kom det en dame da i flott sånn neglisjé. Og var unkar han der, eller var det så ut begge to. Så fikk jo litt store øyne når hun kom ut, og så han begynner jo å stamme litt, og så sa han, jeg lurte på om du var interessert i å kjøpe potet. Ja, sa jo da damene, det kunne jo kanskje være aktuelt. Hva er kiloprisen da? Den er 4 kroner. Ja, det var litt dyrt. Tyckte hon och sa att jag syns det var lite dyrt och så drog hon lite den negligerade lite sidan då så blottade henne bröstet sett och så sa hon att vad kilopriset 3 kronor kiloen. Ja, så det var liksom framdeles lite dyrt så drog det sidan den andra och så den andra bröstvårtan kom till syne där och kilopriset den var så 2,50 för kiloen. Och så tog hon handas då och så la hon den bort på brystet då. Så är det möjligt att få ner kiloprisen lite mer? Du är lite nästan bort och så hör med brodern för det att i veckan knulla i veckan ett helt bilas med potet. Du har inte Snapchat längre. Nej. Jo, jeg har jo Snapchat, men jeg er veldig forsiktig med å bruke. Ja, jeg er det. Jeg er ikke der heller. Jeg har ikke Snapchat. Men, du har ikke det, nei. Men hva har det gjort? Hva det har seg? Hvorfor ikke? Du var inne på impulser. Skulle ikke snakke om det her. Jo. Det er jo på god knall. Ja. Nei. Ja, nei, jeg var jo på jobb da i Trøndelag, og så mannen min, han har jo drevet mast om at jeg måtte sende noe gøy da på... Frekt, kanskje. Ja. Men det bruker ikke jeg å gjøre også. Nei. Neida. Men så tenkte jeg jo da, for jeg hadde jo smurt meg inn med selvbruningskrem, og da må du liksom ligge og tørke, liksom, skal helst ikke være borte, liksom, armene skal ikke være borte i kroppen. Det lærte jeg på Body Fitness. Så ligger jeg da på senga og skal tørke, og så, sant, kjedelig som bare det, bare ok, jeg har gått 2 minutter nå, her skal jeg legge 10 minutter til. Så mobilen altså, ja, jeg kan jo kanskje ta et bilde da. Og så ligger jeg liksom, tar jeg mobilen og tar bildet liksom, fra halsen her, og så rett over knene. Ja. Låg med beina samlet, veldig smakfullt bilde, vil jeg si. Og så skal jeg da pynte på det bildet, så jeg legger da sånn blomst over
den puppen, og så en blomst over den puppen, og så skal jeg legge blomsten over her nede. Også, den hinblomsten. Den hinblomsten. Og så ser jeg bare at den blomsten som jeg drar ned, da, den går da i søppelbøtta, så den forsvinner jo fra bildet. Og så kommer jeg bort i en annen knapp. Du tar blomster på skjermen. Jeg trodde det der var fikla med blomster. Nei, nei, det er sånn du kan legge på bildet, sant, for å liksom, okay. pynte eller skjule. Eller, ja, sant? Så jeg la blomst sånn, ja, hva det heter, sånn GIF-blomst. Ja, ja, ja. Ja da, men den siste blomsten som skulle ned der da, den havna jo da i søppelbøtta, så den klarte ikke jeg å legge på, og så ser jeg bare at hele bildet forsvinner fra skjermen. Så bare, hva skjer nå liksom? Bildet er jo vekk. Og så ser jeg så, sånn her runding da, poster tilstår. Og jeg får jo uten blomst på blomsten. Uten blomst på den siste delen, ja. Og jeg får jo helt fullstendig hetta. Jeg spretter opp av senga og bare, nei, nei, nei. Og så ser jeg liksom på hendene mine, blir helt hvite, kødder ikke, sånn likfingre. Alt blodet forsvinner fra hendene. Og så trykker jeg på telefonen og skal slette dette her. Og det går jo ikke an å slette det. Jeg får det ikke til. Og bare lurer på om jeg skal knuse telefonen, men heldigvis gjorde ikke det. Ja. Og så bare sånn, ok. Rolig. Og den har sikkert låst seg, tenker jeg. Jeg må slå av telefonen, og så slå den på igjen, så jeg får restartet programmet og får slettet dette her. Dette var heldigvis sent om kvelden da. Men jeg klarer å slå av telefonen, og helt sånn skjelvende slår den på igjen, og det dunket i ørene, for jeg var hjertet slo så hardt da. Og så slå på igjen telefonen, og så inn med PIN-koden, heldigvis husker jeg den. Og så inn igjen på Snap, og så liksom rolig liksom ta steget, sånn steg for steg da, for jeg hadde jo gjort det feil første gangen jeg prøvde, men så klarer jeg å komme meg inn på, og så få slett den, og da har det gått sånn 10 minutter, noe sant? Og så ser du jo sånn øye-symbol, hvor mange som har sett. Det var cirka 10 stykker som har sett det da. Det var heldigvis ikke på Instagram jeg hadde postet. Men så går det liksom 10 sekunder, og så ringer Ole. Og bare, hva i helvete er det du driver med? Tor Åge har ringt meg og sier at du har lagt ut naken bilder av deg selv på Snapchat. Og jeg bare, å herlighet, Tor Åge, nei, faen der altså. Så bare sånn, jeg vet jo ikke hvem andre som har sett det da, men det var i hvert fall naboen og liksom beste vennparet vårt, og Tor Åge og Renate som hadde sett det, og så sikkert noen andre i nabolaget, eller kollegaer, eller jeg vet ikke. Men det var i hvert fall, herregud, så utrolig flaut. Og etter det så hadde jeg bare tenkt, nei, Snapchat, det driver ikke med. Det. Det var dyktige sjåfører jeg hadde. Ja. Det var dyktige sjåfører. De gjorde en fantastisk jobb. Du kunne sende deg av gårde på de mest hasardiøse opplegg, sant? Og du kom at det nett like blir. Ja. Ja. Så det skal de ha. Altså, det var aldri noe. De var der når de skulle. Så, ja. Cellevolden litt slik. Ja, de alltid var der. Når du visste jo liksom du var varen. Det var denne fredag. Ja, når du liksom du var varen, så var ikke det jo så var med noen kamerater. Ja, ja. Det var ikke noe. Han var flink på trekspill også. Ja, denne var flink på trekspill, og det er jo mange som har fått tørt han rundt opp av fergene. Ja. Jeg fikk, ja, ringte ikke deg på fergene. Ja, det var noen flere fergeselskaper, det var samtlige da, så vi ville noe liksom ikke ha det noe selvvålen ombord. Det var noe rett å si, jeg måtte fortelle da, at hvis jeg ser trekspillet ditt i bilen, ja, så tek jeg og så legger jeg under drivhjulet, så kjører jeg over det, sier jeg. Det er eneste sjansen vi har her, sier jeg. Ellers kommer jeg og slikker den ut til din av landet. Ja, nei, det var helt i orden, det var greit. Han skulle ikke ha trekspill. Og så var det en stund etterpå, så var det på en ferie. Og da kom dragene med to rader. Og så var det jo mesteparten visste jo om dette, at ikke han hadde lov å ha trekspill med seg i bilen. Ja, men hadde ikke Nore gitt beskjed at du skulle ikke ha trekspill med deg? Ja, men han sa ikke noe om to rader. Så det var så greit. Ja, tøff også. Ja. Nei. Det som kommer ut av barn sin munn, ja, ja. Det er egentlig rent.
hvor gale det er ned. Og jeg kan jo fortelle med et frukostbord hjemme. Og det var svigermor på plass på søndagsmorgen. Vi satt, og heldigvis så hørte hun jo litt dårlig. Ja. og der, du vet at bønnen vår, de snapper opp så masse ting. Ja. Som vi tror de ikke snapper opp. Ja, ja. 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 Og plutselig så sier yngste sønnen vår til beste, du besta, har du knullet i badekar? Og så heldigvis så sier hva du sa, og da var jeg snar å prøve å berge situasjonen, for jeg hadde koppen sånn halvveis opp, og der sto han. Ja, og det ble jo helt stilt med turistbordet. Men du vet at det ordet kom ifra barnemunn, ja. Så er det så rent. Ja, ja. Ja. Hvis det hadde kommet ifra sånn som meg nå, så hadde det blitt en gammel gris. Ja, ja. Ja, ja, ikke sant? Ja. Jeg havner vel en plass midt imellom der, for, eller i hvert fall, ja, jeg kan fortelle deg, så ser du at dette kommer ifra barnemunn, men jeg ble vel en gammel grisen allikevel. Ja. Men vi sitter altså i en konfirmasjon inne i Bergen, masse folk jeg ikke kjenner, og jeg og broren min og sonen min, jeg havner da på et bord der med noen voksne, er det godt voksne folk og noen yngre jenter der. Og vi sitter og prater, det er litt stilt rundt bordet der. Og så ser jeg at det er sånn fåret til flerpannet. Og så ser jeg smilene og ser opp på meg. Altså. Plutselig, høyt og tydelig, i et stille øyeblikk, der, så sier han, pappaen min kjøper dame på internett! Åh, herregud, det har ikke trutt! Nei, det ble veldig stilt og rart der. Det er ikke ofte jeg blir satt ut, men da kjente jeg bare at herregud. Og så å begynne å forklare disse der, jeg var jo single, nei, så jeg hadde en sånn app sette Tinder, så jeg, det er kanskje de fleste har det. Det er topp. Og dette synes jo, jeg er jo litt uformell med ungene og sånn, så de får jo sitte på fang, og så sitter vi og ser på liksom, nei, hun var ikke, og så hiver vi henne til CS, og så ler vi og knegger. Nettopp, nettopp. Men jeg får det igjen. Yes, du kan være sikker. For jeg som ikke vet, så er det jo en Nils Hus, som i dag er konsernsjef i Fjerde Bilag. Konsernsjef? Administrerer? Ja. Administrerer, ja, det er så mye titler å styre, men han er sjef da. Ja. For hele Fjerde Bilag. Ja. Og du blir nå under hand på transfer. Ja. Og selv om jeg du har vel, selv om jeg da selv om jeg, faktisk, jeg, selv om jeg har ødelagt bilen altså, nå faen, nå ødler du åpningsintroen ja, min ja, nå skulle jeg til å si her at du har jo revkjørt han før. Ja, fytti katta, det er jo helt forferdelig. Dette var i 1986, tror jeg, og det var mange år før dette var noe å fortelle om. Det var ikke noe morsomt. Nei, er du helt forferdelig. Det er vel, altså du snakker om Black Friday. Nå har jo det en annen betydning, men det var jo en av mine svarteste fredager i mange år. Ja. Ja, men vi snakker om bil. Ja. Vi jeg bor på Førde Bilsenter, så heter det da. Ja. Bilmekaniker. Og så en fredag etter middag, ganske rolig, så kom jeg, vi hadde en kjekk kundemottaker sett Ottar Årseth, kom inn, så var det en kar fra Førde som skulle på hytta. Har en sånn voldsomt stor Ford Limited, eller en sånn stor stasjonsvogn. Skulle på hytta, så lurte han kanskje på om at han sleit litt skjevt dekk. Sånn at han skulle jo kjøre ganske langt, så vi kunne sjekke forstillingen, sånn at han ikke sleit ut dekket sin før han får på hytta. Ja, så lurte Ottan på om jeg kunne ta den. Så jeg kjører han opp på sånn forstillingskontroll og sjekket spissingen. Jeg var litt gale da, og så skulle jeg ut og prøve om rattet var beint. For at når du stiller litt på det, så kan rattet bli litt skjevt. Ja. Så jeg kjører den ut, og så når du tar inn på foran, så står den akkurat sånn, så har vi ut porten, svinger til venstre, og så svinger til høyre, så kjører du langs statens veivesen. Ja. Ja da. Så jeg kjører ut, og svinger, kommer ut, og så regner det så voldsomt. Og jeg hadde ruta nede, og dette var en sånn amerikaner, men det var ikke så vanlig med sånne her elektriske vinduer, men det var ikke bare elektriske vinduer, det var jo hele rad med brytere, ikke sant? Og så skulle jeg late igjen denne ta vinduet, og vet du, så jeg begynte jo bak, jeg går trykket, skjedde ingenting. Da og gikk ruta opp. Radio eller kassettspiller var det da, ikke sant? Det var The Final Countdown med Europe. Full guffe. Svinga til høyre bort på denne strekka da med statens veivesen. Og så, dette var jo, sant? Det var jo automatgir og stor motor. Og jeg bare
bottnar pedalen, känner lite på hur det sätter på. Ruta på väg upp och jag ser upp. Och då är det Nilsen, han har köpt sig en ny sån Ford Sierra 2 liter IS, det heter sölvmetallik, kjempeflott bil. Och då var han var nog lite gal med bremsen, så han hade ju skiftat bremseskjeve, för han har också vill på tur, tror jag. Ja. Så han har ju då nettopp checkat att bremsen virkar, så han har ju då stoggat. Och bremsesporet mina började väl 5 meter efter att Hassin slutade. Det smal alltså så bort i stauret, vet du aner ikke det. Så det är helt förfärligt. Allt så låg i ingenting, det var han som skulle på hytta, sant? Det var bagagerum, allt samma låg. Jag kände hur det haglade runt öronen på mig, sant? Det låg kassetter, allt möjligt, det låg. Jag kände när jag drog i fötterna från pedalerna, inte sant? Så jag fanns ju redan pedaler, för det låg så mycket rart här. Och Statens vegvesen har ju kontor mot det, sant? I alla glas där, det var en bra smäll det där, sant? Det stod folk alle plasser, sant? Ja. Øffa meg. Og bilen til Nilsen, jeg hadde jo kjørt såpass hardt inn igjen at bakdørene hadde jo gått utenpå framdørene. Og stepphjulet, reservhjulet, tok ned i veien, så sier jeg var han. Ja. Så han fikk snutten av bilen og ut på karosseriavdelingen der, sant? Og da måtte jeg til med spett og dekksbaka og greier, og fikk brått opp bak luka. Han hadde jo med seg en kar også, så jeg fikk krype ut bak. Og jeg kjørte inn på verksted med denne bilen, og så hadde jeg litt skjev hjulstilling, sant? Jeg røk ut av panser, og du så faktisk talt med usyn at han var litt skjev fremme, sant? Og så gikk jeg da inn på kundemottaket, da står det Ottar med han her i gubben, da som nettopp har vært frem og spurt om bilen hans var klar. Sånn, så sa han, ja, her kommer han Jarle, da kan vi, hvordan sitter han med bilen? Sånn. Da bare han, du må komme her. Så vi stilte nå inn lykten, sånn at jeg lyste sånn lukkelunde rett frem, og så for han bort gjennom plassen, ikke sant? Og da så helt rattet knallhatt på en side for at bilen skulle gå lukkelunde rett frem. Og Nilsen, han tror jeg for i en sånn mørkeblå Ford Escort stasjonsvogn. Fytt i katt, altså. Helt... jeg var ikke på Josefine den dag. Nei, Gud bevares. Det var... Bilen til Nilsen ble jo kondemnert. Ja, vi ler, ja, men... Faen... Ja, ja, nei, men altså, han har jo, jeg har fått jobb, ja, det, ja, du, det ikke, han ikke langsint på nei, noen måte. Nei, han klarer å forgive and forget, han gjør jo det. Ja. Var det en barnehage du var, eller der du hadde overskrifter, jeg får sopp i musa? Ja, rett på sak, da. Så, nei, det var, dette er jo ikke meg, jeg er ikke involvert sånn sett, men det var jo det var en ung gutte som hadde fått virkelig kjeft i barnehagen, og han hadde jo ikke oppført seg heller, så det var jo fortjent. Og, ja. Og han har fått skikkelig kjeft av en uvanlig i ledelse nå her i barnehagen, og så og faren hentet han i bilen, og var litt nett for ham og deppet inn av gutten. Han hadde ikke det helt bra. Så spørte jo faren, ja, hva var det som plager deg i dag? Så, nei, i dag har jeg fått så kjeft av henne. Ja, det er ikke nevnt navn, men har fått så kjeft av henne. Vi kan kalle henne Ninni da. Ja, ja. Fått kjeft av henne Ninni. Ja. Uff, ja, nei, det var ikke bra. Hva var det gjort da? Nei, det var litt forskjellig. Jeg forklarte litt der, og så ja, men du... Jeg tror ikke du skal ta det så tungt. Hun inne, hun sliter litt med sopp i musa, hun der. Og han, vet du, stor jeg. Sopp i musa! Og, så faen, han skjønner jo. Nei. Hva er det jeg har sagt nå, liksom? Men den gutten, han er... Han gikk jo brygga på dette der, vet du. Vart helt stilt i baksettet. Det var ikke et ord ifra. Og faen, var jo sterkt bekymret for at det her kom til å utvikle seg. Og. Så morgenen litt på faren, vet du, men dette pappa sa i går, det måtte vi si noe om, dette er litt flaut for og sånne ting. Og han, vet du, han var jo faen sin ballong, han holdt på å sprenge. Og så kom han inn i barnehagen, og gutten sa jo ingenting, og hun barnehagetante, jeg trodde han var syk, for han var så stille og rolig i dag. Og satt han helt stille, og så var det sånn, vet du, julelunch eller et eller annet, men ja, for alle i barnehagen var samlet rundt dette bordet, og så sitter han opp, begynner virkelig og går ikke plutselig, Ninja sopp i musa, sier han, og skriker
skriker ut. Och det var då var det virkelig noen som ikke hadde det gått rundt dette bordet. Ja, han ble vel kallet inn på møtet. Ja, ja, det ble jo full oppvarset der. Og måtte jo forklare hva det er, kilden til den der. Så det var mange som hadde forklaringsproblemer. Men hun konstaterte vel egentlig med egne ord at hun hadde ikke sånt. Ja, det måtte hun jo få konstatere til alle at det var ikke tilfelle. Ja, ja. Nei, det er bra. Så jeg må være forsiktig med hva han sier til ungene sine. Da må jeg. Ja, nei, jeg har jo jobbet selv i 10 år, og det er jo, vi hadde jo, det var jo tidvis fuktig og gøy arbeidsmiljø, ikke på jobb selvfølgelig, men utenom. Mm. Og da var det jo av og til noen strabeser, så jeg husker jeg fikk vel på pukkelen av deg en gang med et brev, at jeg kunne være vekke så og så lenge. Dette var ikke akseptert. Så da jeg var vel beint frem til utvist en liten periode. Jeg tror jeg var den eneste kanskje som fikk... Jeg var vel godt likt sånn arbeidsmessig, for var jo, men så var det ikke litt av alle støvleskaftene på kvelden. I alle fall så... jeg vet ikke om du har hørt dette før, da, men jeg tenkte jeg skulle innrømme til deg nå, når vi sitter her, at det var en konsert mens jeg var utvist der, så jeg hadde så utrolig lyst inn på. Det var Erik Lothar jeg skulle spille med Fabel, tror jeg det var. Så fant jeg ut hvordan i helsike jeg skulle klare å komme inn. Det er jo, for det kan ikke være, altså det er jo bare, måten er jo der, det er jo bare å finne. Så fant jeg ut at hvis jeg klær meg ut, så kjenner jeg ikke meg igjen. Så da må jeg bare finne troverdig utkledning. Så jeg var oppe på sykehuset, og så lurte man å lege rullestol. Ja, det gikk an. Hva det var til, helt vekk opp for? Så. Nei, det var onkelen min fra Trøndelag som var på besøk, sa jeg. Han er lammen, han har glemt rullestolen. Så jeg hjemme på med joggeklær, og malte meg med skokrem helt ut i fingertuppa og tær og alt, så jeg bandasjerte ene foten og parrykk, og hadde vel litt barst også, tror jeg, eller litt skjegg, så jeg tok vekk alt utom barsten og... Og så rullet jeg ned foran Sunnfjordhotell, og Anders husker jeg rullet meg og sier, det går aldri, Simon. Jeg går jo, sier jeg. Men du kan bare gå, sier jeg. Jeg klarer meg selv. Så jeg rullet inn resepsjonen, og så jeg kjente jo veldig godt, og så jobbet jeg i resepsjonen, sier jeg. Hello, is there a concert here tonight? But yes, it's a concert downstairs. Oh, so is it possible to come down? Yes, of course, I will take you down. Og hun ringte da, og da var det Kent igjen som kom og hentet meg, husker jeg. Og han kjente meg heller ikke igjen. Og han trillet meg inn, og så dunket han foten min inn i heisen der. Like, oh, my foot! Og han ba, oh, I'm so sorry, are you hurt? Og jeg sa, oh, you owe me a bear, or two. Og han ba, okay, no problem, I'll fix you a bear, okay. Så, han trillet meg ned og inn, og jeg kom jo fremst. Jeg fikk sitte helt fremme senere, og jeg kom jo og serverte meg øl. Helt til det så Johan plutselig så meg. Så jeg var borte, da var jeg begynt å bli freidig på kvelden, og trillet borte. Der liksom, og da så jeg Johan såg 2 ganger. Altså. Nei, bare riste han på over. Simon. God ramp. Du og Fred, dere pleier jo å kjøpe burger og sånn rundt om av til. Det har jo gått, menyen også gikk vel over på engelsk der selv. I grisgrønte strøk. Ja, nei, vi da tenker du på osten. Ja, ja. Det er mer uskyldig, men dog like morsom. Ja. Ja. Det var ikke han, men det var broren. Ja. Men det betyr ikke så veldig mye. Men det var jo en bensinstasjon, vi skal ikke si hvor hen. Ja. Men en halvtime sti fra før det. Ja. Og han var vel en av de siste, jeg er ikke sikker på, men han var vel en av de siste som var sånn, hva heter frittstående, så han var ikke underlagt noe kjede enda. Ja. Og til slutt så måtte han jo tvinges inn i dette, han også. Jeg vet ikke, han er jo en gammel mann, han lever nå enda. Ja. Men i alle fall så, og han hadde jo gamle typen disk og gamle typen alt sånn, så da alltid har vært på en bensinstasjon. Ja. De koset jo vi oss litt her, for det var litt sånn nostalgi. Ja. Plutselig en dag da, så var det jo kommet sånne flotte lysskilt rundt kassen, og det var liksom nytt og fancy alt. Gubben står fortsatt i kjeldressen, for han er bak og skrur på verste når ikke det er kunder, så kommer han frem og skal kveile noen pølse hvis det skulle ha. Og i gamle dager så, ja, altså han er jo så gammel at han husker når hamburger ble innført. Ja. Og da gikk det noen år, og så ble det da cheeseburger. Ja. Men ost kostet jo. Så hvis du kjøpte deg en hamburger og skulle ha ost på, så var det hamburger med ost. Ja.
5 kroner kanskje. Det var 5 kroner. I gamle, gamle dager så tror jeg det. Jeg tror vi begynte på 2. Men han, nå var han i hvert fall havnet på 5. Ja. Og han tok jo lite stilling til at han var pålagt å ha fast pris på menyer under den kjeden og alt sånt. Ja. Og så vi kommer jo inn og ser at dette her er jo samme pris som på alle andre tilsvarende kjeder, eller med samme farge på den her masta. Og der står det cheeseburger 95 kroner. Ja, skal ha en cheeseburger, og uten syltagurk selvfølgelig, og sånn. Ja, skal du ha ost? Ja, skal ha ost på cheeseburgeren, tenkte jeg. Ja, da vet du 100. Ja, men det står jo cheeseburger der oppe på skiltet ditt, 95. Og så snur han seg. Han var begynt å bli stiv da, og kikker, vet du. Og da ser han begynt å bli irritert. Der skala seg allerede. Det har vært 100 kroner. Ja, men da står det cheeseburger 95. Skal du ha ost, eller skal du ikke ha ost? Jo, vi skal ha ost. Ja, da ble det 100. Det er klart at når vi skulle ha 3 sånne. Men han som stod bak han i køen, han sa at jeg skal ha cheeseburger med ost til 5 kroner ekstra. Da var jeg i orden. Det er et eller annet med den historien som er bare helt fantastisk. Ja, du ser det på en måte og føler deg. Jeg klarer ikke å få med irritasjon. Ja, for han helt, han driter gjennom burgeren. Han helt på bak med noe viktig på det verste sitt. Med olje helt på under albogene. Så fanns idioten som kom her og skulle ha gratis ost. Førde folk av alle ting da. Men det var en historie til fra samme plassen. Samme mann. Samme mann også. Samme mann. Og da, dette er en plass vi reiser ofte forbi der på, ja, vi har jo hatt både hytter og alt ute forbi der. Men i alle fall så, jeg lurer på om man stengte klokka 10, søndagskvelden, eller 9, eller, det er jo ikke så nøye da. Men i alle fall så var klokka 15:15 på stengetid. Og vi hadde jobbet hardt den helgen. På alle måter. Og ja, vi har vel lov å nevne navn, da var det jo Fredrik og gjengen, Bo var jo med da, og både jeg og han er jo veldig glad i pølse. Ja, ja. Pølse og burger. Pølse og burger, ja. Og dette burgerprosjektet, da måtte vi legge litt dødt da, for da, vi klarer jo faktisk ikke den dag i dag omtrent å bestille burger der uten å knekke sammen med denne ostgreia. Og han, han er jo økonomisk kar dette der, så han legger ikke på 19 pølse han klokka 8 om kvelden, når han skal stenge 2 timer etterpå. Det er sånn at da får han eventuelt rulle på en pølse, eller det skal ikke være noe til overs. Ja. Og dette var en helt vanlig, det var ikke noe ferie eller noe, så det var ikke mye folk der. Og vi svinget inn og fylde det vi skulle fylle, og Fredrik han blinket seg ut av pølse der. Den eneste pølsa, faktisk. Og han går bort, ja, og dette var da type grill. Han skal ha grillpølse med sånn og sånn oppå. Og gubben han ser bort på denne pølsa litt, og så ser han på Fredrik, så sa han, du, med pølser der, den er egentlig selt. Er hun selt? Og vi kikker rundt oss der. Ikke et menneske i sentrum, ikke et menneske på bensinstasjonen. Ja, hva har du da? Nei, denne pølsen var selt. Den var faktisk ikke til salt. Men han ville jævla ha denne pølsen da. Og da fikk vi litt samme opplevelsen at du ser han begynner å bli stram i ansiktet. Pølser var ikke til salgs. Du kunne kjøpe alt annet i butikken, men ikke akkurat den pølsen. Da var det jo kveldsen også lov å rulle der. Så han sikkert hadde gått og tusk og gledet seg til han skulle kose seg med. Da var det ikke stengetid. Og der kom Fredrik og ville stjele den. Jeg kan tenke meg, altså, mistanken stakk sikkert i den hørte bjella i døren, og han stod og skrudde. Ja. Faen, nå er det far for pølsen. Og så ser han 2 karer som har spist pølse før, kommer vaggan din døra. Jeg bare kom på når du sa, jeg må jo på, her er det jo du som har tyngda av historiene, så jeg får bare prøve alt enn jeg kommer på noe, men jeg var nede i Europa en gang, nede i Amsterdam med en kompis, og satt på en bar der, og vi drakk noe mye og vel, og så var jeg klart det med seg her absintene, liksom, det er jo 70% grønt, og så var han på toaletten, han og hint som var med, og vi er heldene ofte, helvete med hverandre, liksom, og så kom jeg inn igjen, og drokk opp, sa han. Og han sier, ja, jeg tok ham sugerøret i nasa. Og han, tja, da skulle jeg ha noe. Mm-hmm.
Alltså, ja. Jag skönte ju att han, för att han tar utfordringar. Mm-hmm. Och när han bartender, jag glömmer inte han bartender, när han såg vad som var i färd med att ske. Han, det är också slow motion, han kom bara springande. No! För att han sätter ju sugrör ner till shotglaset på 70% brännvinna. Alltså. Ja, ja. Och så du bara såg hur han minkade i shotglaset. Jag bara helt sikkert upp i backen med han. Och han hållt sig på hovet och benen gick som trommestickar. Tog med sig bord och stolar och blödde naseblod. Och, ja. Han sa faktiskt, det var 2-3 dagar efterpå, då stod han lite sån. Alltså, det är fan, det är akkurat så... Det är akkurat så jag liksom... Jag har en tjej med något uppe i hovet så skulpar över och får en sån här paff, paff av det. Ja, det är inte kikling uppe. Ja, fett i helgolarna. Det är inte, heller inte anbefalt för dig. Nej, tror du det här är... Men, detta må inte göras. Detta må heller inte göras. Ja. Du hade väl en seans där du... Du var lite trängd upp på Strynefjäll en gång. Hur kör jag? Aj då. Nu har du fått nyss i den, ja. Vad så skedde då? Fick du lite ont i magen eller? Kanske har slarvat den. Nej, den var... Inte så på mig. Nej, det, jag tror inte det. Nej, nej, jag har säkert rökt mig själv. Vet du. Ja. Forskjellige. Men nej, kort version då. Så... var det ju nere i Gudbrandsdalen, men det kan ju det här kostholdet på med transporten alltid så bra då. Nej, nej. Så det blir ju lite sån hastemat. Ja. Och på hemmaten så är de begränsade med faciliteter på nattestid. Ja, ja, ja. Och snö och försäljligt var det, och så det enda mötet kommit upp på Strynefjället, och där var det besked ifrån Nedre avdelingen att det här är det stopp. Och det är inte några slingar där när den första sitter sig. Så jag tänkte att det var inte rasteplass eller något, det var inte utvidning. Det var ut och jag gjorde en tabbe. Jag slog på nödblicken, för jag stod trots allt i vägen. Det lärde jag ska jag aldrig mer göra när jag inte önskar att någon ska stoppa välmärket. Du skrek uppmärksamhet faktiskt. Yes. Men det var gjort, det var kommit bak mellan bil och hängar, det måtte ut, färdig arbete. Du var uppe och drager, du? Mm, ja. Ja. Så, drager också där så hällde bilen och hängaren ihop. Ja, det är en metallstang. En stang, ja. Ja. Och du vet ju hur den fungerar när det är 10 minus. Ja, nej, det... Ja. Så, och lite lösning över det, så det måtte bara göras då. Så, det föltes ut som evighet, men det var säkert inte så många sekunder. Så kom det en bil, snigglande fint förbi hängaren, och tänkte att yes, kom an, ge på nu, kom det förbi. Och du vet, akkurat där han var mellan bil och hängar, så blinkade och nödblinkade han. Så jag var ju kliss upplyst. Så. Där stoppade han och utpå om jag trängde hjälp. Hur ska du svara då? Dessa sågningarna kan ju vara lite myndiga. Ja, ja, ja. Det är ju en sån andra historia idag. Det var ju en sån vägvoktor. Ja. I gamla dagar, vet du, så var ju vägvoktorna. Det var ju, hade med sig en järnriver då, så det får nog... pussa och raka ner i slaghål och sånt för något. Och så var det en karl som hållit på här. Och då var de började komma lite turister. Vet du. Så en svensk då, så kom och skulle ut i hälla. Och han karen här stod och raka. Så stoppade han då. Så säger han, svensken på sitt. Så att han, ja, är det nu raka vägen ut till hälla? Så han, ska raka ut till Ölmheim och inte en meter längre. Så det var grett. Det var där han skulle då. Ja, ja. Det är rätt. Men jag har en god en i fasong. Ja. Det är den dyraste festen jag har haft. Jag tror jag slår ganska många där. Ja. Då hade jag en kamrat som började på lärarhögskolan inne. Och han hade varit och han hade väl fått en liten jente. Och så han fått sig jobb ner på Svingsen. Och vi skulle in där. Och han skulle laga bacalao. Och han skulle visa oss lite runt där inne. Då. Han var akkurat flyttat in. De hade nog 80% brännevinne på Svingsen där. Sikkert sån drue som vi kallade den. Ja, alltså ja. Det där. Det gick väl så över alla stövleskaft så det kunde göra. Han var
i store uenigheter med en kar med noen krykker, husker jeg, nede på et toalett der. Så ja, krykkene fikk både høyt og loft. Vi var på en annen galei der, ja, vi siglet jo helt ut på. Og så har vi vært oppe på dette som jeg kaller hybelhuset. Ja. Ja. Der ble vi også halvveis jaget. Men på vei ut så nappet vi med oss en grandiosa og et toastjern og et pulverapparat. Noe som han da stod og hadde det gøy med ut på plenen. Og så skulle jeg selvfølgelig overgå og være enda morsommere. Så jeg tok jo pulverapparat inn i rute der og trykte av. Og der gikk det jo full alarm. Og vi oppe i skogen og ligger og følger med. Og der var jo sikkert 100-200 folk som kom ut med teppe over seg. Og altså det blinket i hele Sogndal. Altså jeg tror absolutt alt av alle ambulanser, alle politibiler, alle brandbiler, alt. Og dette var jo, altså vi var jo på den nivåen at dette var jo knallgod underholdning. Men det var fortsatt gøy, det var ja, fortsatt, ja, ja. Det var super alvorlig. Det var jo 80% etter. Ja, ja. Ja, for på, til og med på 60% hadde du begynt å angre her. I hvert fall så får vi nå, sneik vi oss videre i buskene og kommer oss derifra, og så får vi opp på en hybel der, så jeg lurer på om det var Trond Kjørlaug sin hybel, eller hva det var. Ja. I fall så skulle han lage noe mat, og jeg sovna, og der har jeg en sånn bikking. Altså hvis jeg sovner når jeg er på det stadiet, da kan jeg våkne opp igjen sånn halvveis i drømmeland, og ikke helt kan redigere for det. Ja. Ja. Så der hoppet jeg til, og springer ned over tunet, og ned i en hage, og han etter meg lurt på hva. Og da han kom ned, da var det kun longere buksa igjen. Da har jeg fått av med t-skjort og genser, og sokker og sko og alt. Og han, Simon, kom her! Og sier, ja, så for jeg bare rundt, og så han ikke skulle stoppe meg, for han så jo at jeg var ikke helt med, og får rett inn hoveddøra etter huset. Og der tenkte han at nei, der var ikke jeg etter. Det var jo inn i et vanlig bolighus der. Og dagen etterpå, så våkna jeg oppe et bad, med bleiepakker og tannkoster, og kun iført en dongerbukse. Ikke sokker, ikke... Og jeg var jo helt vekk med. Så ser jeg ut vinduet, jeg kjente ikke en fjell eller noe, bare gå ihop. Så begynner det den med Sogndal, ja. Og så går jeg ut, og så hører jeg noen sitte og et og prate. Det er familieaktig. Og så går jeg bort og kjenner på noen dører. Nei, bare barnerommet. Og så kommer ut en dame, og så henter hun bare noen hyller. Så. Hei. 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 Og så gikk hun, jeg så, hva i hun? Så gikk jeg og lette opp. Nei, bare fortsatt ikke, jeg kom ikke mye ut. Og der kommer hun igjen med en stor sågning, med skjegg av voksen kar. Du! Hva du gjør inn i huset vårt? Oi. Og da kjente jeg faktisk bare tårene. Jeg bare, jeg vet ikke. Ja, men du slapp av. Du har sikkert bare vært oppe og se jentene oppe på loftet der. Oi. Ok, hvor er døra ned i gangen der, og så oppe. Oi. Ok, og stresset, og skyndte meg ned, og opp trappa, og så så jeg en person som lå på en sofa der. Så jeg borte i dyna, og der dette dyna av, og der lå jo en jente uten klep på. Og hun sette jo et hyl, og da tok panikken meg totalt. Og da jeg bare ned trappa, kjente i alle dørene, fant en ny trapp enda lenger ned, og der stod et par tigertøfler og en pelskåpe. Og jeg bare stupte inn i pelskåpa og la på sprang i retning sentrum. Og så tenkte jeg, jeg må jo opp, han bodde jo lenger oppe, og begynne å bygge seg over hekka og gjære, og ja, Gud bedre meg. Og jeg kommer opp igjen der som han bor, og der sitter jo hun, mora hjemme og amma. Ja. Bare, hva du har vært henne? Hva du har på deg for noe? Jeg har ikke vært henne. Oi, ja. Vi legger inn en pip der. Ja, det er bra. Og så, i hvert fall, vi kom oss nå hjem igjen ut på dagen. Og mandagen så ringte politien her for Førde. Simon, det er bare å komme rett ned på stasjonen. Og jeg ned på stasjonen. Ja. Så, ja, har du vært i Sogndal i helga? Ja, der gikk det før og seg. Så. Nei, ikke noe sånn. Ikke noe sånn. Du kan bare slappe av. Vi har henne henne i arresten. Han har inndrømt alt. Pan. Ja. Ja, ok. Men kan ikke jeg få... Ja, det er en fyr som har fått ødelagt alle tingene sine inn på hybelen sin og sånn og sånn. Altså, ja, dette var dumt. Det, kan ikke jeg få nummer? Skal jeg ringe og ordne opp? Ringe og ordne opp? Hæ? Altså, har du hørt så? Ringe og ordne opp? Altså... Vi har utrykning på alt der inne. Det er forsikring på hundrevis av tusen. Du har ødelagt livet ditt økonomisk for all fremtid, unge her vi er. Ringa ordna opp. Så det endte på 85.000. Og så klarte jo ikke jeg å betale som en gang. Så 115.000. Ja. Det er jo verdt. Det synes jeg er historie.
Fantastisk historie. Herregud. Ja. Kan du du är tvungen. Au! Au!